President, regjeringens mål er å få flere jobb og færre på trygd. En velfungerende arbeids- og velferdsforvaltning er viktig dersom vi skal nå det målet. Flere skal tilbake i arbeid, og færre unge skal falle utenfor. For å oppnå dette vil jeg løfte frem tre hovedspor for NAV fremover. For det første skal NAV bli mer arbeidsrettet, det vil si et NAV som kjenner behovene til arbeidssøkerne og arbeidsgiverne, som er tettere på lokalt næringsliv, og som blir bedre i stand til å matche ledige hender med ledige jobber. NAV skal være tettere på brukerne og komme tidlig i gang med arbeidsrettet oppfølging, motivere til jobbsøking og rask overgang til arbeid eller utdanning. Flere unge skal gå fra passivitet til aktivitet, og de skal unngå lange ledighetsperioder. En ny ungdomssatsing skal gi et arbeidsrettet tilbud til arbeidssøkere under 30 år, som ved 8 ukers ledighet ikke er i arbeid, utdanning eller annen aktivitet. For det andre skal vi utvikle mer brukervennlige tjenester, det vil si tjenester som er bedre tilpasset den enkeltes behov. NAV betjener 2,8 millioner brukere hvert år. Norges største NAV-kontor er nav.no. Flere av brukerne forventer at døren inn til NAV er hjemmefra, via nettet eller ved henvendelser til kontakttelefonen. Vi ser at selvbetjeningsløsningene er populære og brukes stadig mer. Derfor legger vi til rette for at flere skal få hjelp via ulike nettløsninger, enten det er snakk om tilrettelagt informasjon eller selvbetjeningsløsninger. At flere får hjelp via nettet gjør det mulig for NAV-ansatte å bruke tiden sin på de brukerne som trenger oppfølging for å komme i arbeid. Brukere med mer sammensatte behov skal få nytte av en større del av NAV-kontorenes ressurser. For det tredje vil vi gi NAV-kontorene større myndighet og handlefrihet til å tilpasse tjenestene til individuelle behov. Det er veiledere ved NAV-kontorene som har direkte kontakt med brukerne, og som har de beste forutsetningene for å finne fram til gode løsninger for den enkelte. Derfor vil vi ha mindre styring på aktivitet og mer fokus på resultater. NAV skal få noe større mulighet til å velge om avklarings- og oppfølgingstjenestene skal kjøpes eller gjennomføres i egen regi. Økt lokal frihet skal innføres stegvis etter hvert som det innhentes erfaring, og vi ser resultater av virkemiddelbruken. Større handlingsrom og mindre detaljert styring forutsetter kompetanse og kunnskap om hva som virker, og hvordan virkemidlene kan best tilpasses den enkelte bruker. NAV-kontorene må ha tilstrekkelig fagmiljø til å gi gode tjenester til brukerne med varierte og ofte sammensatte behov for tjenester. I meldingen har vi sagt at vi ønsker sterkere kompetansemiljø. Dette kan skje både ved at kommuner slår seg sammen eller gjennom interkommunalt samarbeid. Dette skal imidlertid skje ved lokal enighet i partnerskapet med kommunene, slik vi etter hvert også ser flere eksempler på. Jeg har lagt frem en melding som er et tydelig svar på mange av de utfordringene som NAV står overfor. Jeg er glad for den oppslutningen som er om de retningsvalgene som gjøres for NAV. Det vil gi et godt grunnlag for deres arbeid med å få flere i jobb og færre på trygd. Takk, president. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er Lise Kristoffersen. Kristoffersen. Ja, takk, president. Når vi har hørt på debatten her i dag, så kan det jo tyde på at det er et flertall i denne salen som er imot at varig tilrettelagt arbeid skal overføres til kommunene. Og det var også sterk motstand i Stortingets høring om NAV-meldinga rundt det temaet, blant annet fra de berørte. Det var ikke bare vekst- og attføringsbedriftene selv, men det var også representanter for brukerne, dem det gjelder, Norsk Forbund for Utviklingshemma. Og når det da ser ut til at det er et flertall mot en overføring av VTA i denne salen til kommunene, vil statsråden da revurdere forsøket og heller bruke pengene på noe annet? Hauglie.
President, jeg har også registrert motstand og usikkerhet. Det naturlig at mange også nervøse for man vet hva man har, men ikke hva man får. Jeg opptatt av at vi skal organisere tjenestene på den måten som tjener brukerne aller best. Og det også grunnen til at vi nå ønsker å prøve det ut og se om det kan være bedre for brukerne at kommuner overtar dette. Og dette vil i så fall være et forsøk. Rettighetsutvalget, som nå nylig har kommet, de har også vurdert de utviklingshemmedes rettigheter, og har da også nylig anbefalt å gi kommunene ansvar for å tilby tilrettelagt arbeid for utviklingshemmede og andre med behov for det. Mitt utgangspunkt at vi skal legge tjenestene der hvor de utføres best, av hensyn til de som skal motta dem. Og jeg mener at et forsøk vil kunne gi oss verdifull kunnskap og informasjon om nettopp det. Ja, takk, president. I Norge så har vi et lovverk som forbyr diskriminering av personer med nedsatt funksjonsevne. Og jeg lurer på om statsråden har vurdert om det å planlegge for en arbeidsmarkedspolitikk som skal gjelde alle grupper bortsett fra personer med psykisk utviklingshemming, om det rett og slett kan være i strid med antidiskrimineringsforbudet. Og hvis hun ikke har vurdert det, vil hun ta initiativ til å få en slik vurdering på bordet? Hauglie. President, det jo ingen tvil om at den brukergruppa som vi nå snakker om har den samme rett til arbeidsmarkedstiltak som alle andre. De skal også tilpasse de tiltakene ut fra de behovene og de forutsetninger som de har. Vi mener at vårt forslag om å ha et forsøk er innenfor lov og regelverk. Jeg tror det vil være fornuftig at vi innhenter nå erfaringer med dette forsøket, at vi kan se hvordan også da kommunene kan se tilbud til denne brukergruppa se det i sammenheng med annet tjenestilbud til samme gruppe i kommunene. De tilbakemeldingene jeg har fått fra arbeidstreningsbedriftene at de også glad for at vi nå har valgt å innrette det på denne måten, og jeg tror igjen at erfaringen vil være nyttig i det videre arbeidet. Neste replikant Kjell Ingolf Ropstad. Deretter Per Olav Lundteigen. Ropstad. Gode president. I denne perioden har vi klart et løft for mennesker med nedsatt arbeidsevne, blant annet flere tiltaksplasser, og jeg vil også si at den forenklingen som har vært i tiltakssystemet gjør det lettere å kunne veksle litt mellom hvis du egentlig er kommet på litt feil spor på tiltakssystemet. Men som jeg sa i mitt innlegg, så er min bekymring knyttet til NAV-reformen er hvis den tipper for mye over bare resultater, og så glemmer en fokuset på de, eller så blir det et mindre fokus på de svakeste grupperne, sånn at de, i stedet for at vi legger fullt trøkk på å ikke gi opp deg, så ender det opp på uførestatistikken. Kan statsråden prøve å berolige meg og fortelle litt om hvordan hun ønsker at NAV, eller ønsker å sikre at NAV og attføringsbedriftene og andre sikrer at den svakeste gruppen, eller de som er lengst under arbeidslivet, ikke blir gitt opp, men at det er fullt trøkk på deg? President, jeg vil jo mene at det vi nå gjør, tvertom styrker jo rettighetene og mulighetene til de som er lengst unna. Ved at man nå går bort fra veldig rigide tiltakssystem til et mer fleksibelt system, hvor NAV-ansatte i mindre grad behøver å skjele til hvilken type tiltak man har og pris, men heller kan konsentrere seg mer om hva er det som vil hjelpe for den enkelte tiltaksmottaker. Man har eksempler på folk som har gått på flere titals tiltak uten noe som helst effekt, med alle de ulemper det har for den enkelte. Så jeg mener med det som nå Stortinget i dag gjør, og forhåpentligvis også slutter seg til i budsjettet, er jo nettopp en løsere styring av NAV, større sekkeposter med færre styring på, at det vil også bedre behovet eller bedre oppfølgingen av brukerne betydelig. Neste replikant Per Olav Lundteigen, deretter Kirsti Bergstø. President, prosjekt 2 i modernisering av IKT arbeids- og velferdsetaten ble grundig behandlet både i kontrollkomiteen gjennom to høringer og i arbeids- og sosialkomiteen. Når arbeids- og sosialkomiteen behandlet det, så var det en enstemmig komité som sa det, citat, departementet må derfor påse at NAV-kontoren i hver kommune har nødvendig tid og personell til å bistå folk som trenger praktisk hjelp med utfylling av søknader for å få sine rettmessige ytelser, citat slutt. Sånn som jeg forstod statsråden, så står du inne for fortsatt det sitatet, men jeg vil ha en bekreftelse på det.
Punkt 2. Statsråden sa det at det var viktig å ha en lokal enighet i partnerskapet mellom kommune og stat. Det forstod jeg var helt tydelig når det gjaldt lokalisering av NAV-kontoret, for det er jo helt essensielt. Det er jo også en kommune som har sine aksjer i det. Men det andre spørsmålet mitt, det er knyttet til da det som er romertalsvedtak 2, hvor det står at i forbindelse med bemanningsgarantien, så opphevelsen av den, så må det være lokalt forankret og basert på god lokal dialog. Står statsråden innenfor det, at det også er basert på lokal enighet, president? Statsråd Hauglie. Det er jo fristende å bare si ja, ja, president, på begge disse spørsmålene. Det er klart at med det vi nå gjør, med den meldingen og de vedtakene vi fatter, så vil vi frigjøre betydelig tid for ansatte til å kunne hjelpe de brukerne som trenger hjelp. Mange av oss, vi kan jo sitte hjemme i stua, fylle ut skjemaene våre på nett, og ikke belaste ansatte med vårt oppmøte. Og det betyr jo at de ansatte da kan nettopp hjelpe de som trenger hjelp på en bedre måte. Lokalisering og organisering av NAV-kontorene er jo forankret i partnerskapet. Når Lillehammer og Gausdal NAV-kontoret slo seg sammen nå, så var det på bakgrunn av vedtak i 2 kommunestyrer, ledet av 2 modige ordfører, vil jeg si, fra Arbeiderpartiet for øvrig, som gikk sammen om å tenke ut hvordan skal vi organisere NAV-tilbud til våre innbyggere best i vår region. Og så valgte de å slå kontorene sammen, noe som blant annet innebærer at innbyggerne får betydelig større tilgang på fagpersoner i det nye kontoret enn i det gamle hver for seg. Neste replikant er Kirsti Bergstø. Bergstø. Gode president. Jeg leste med stor interesse i VG i dag at NAV skal begynne å dra hjem til folk og oppsøke folk på arbeidsplassene. Og det er det spennende å høre noen tanker rundt. For det vil jo gi en stor frihet og mulighet til å følge opp til den enkelte på et veldig nært og presist vis, samtidig som det er noen utfordringer i forhold til sikkerhet og trygghetssituasjonen. Vi vet at NAV-ansatte er blant volds- og trusselutsatte i arbeidslivet, at det er alarmer på NAV-kontorene av en grunn, og at alenearbeid i mange bransjer kan være utfordrende. Og derfor, president, så lurer jeg på hvilke tanker statsråden har rundt den ansatte sikkerhet i forhold til det å oppsøke folk hjemme. Og jeg lurer også på hva slags brukergruppe man her tenker på, og hvordan forutsigbarhet det vil ha for brukeren om når man får besøk av NAV. De ansatte i NAV vil fortsatt i all hovedsak sannsynligvis være på kontoret. Men gjennom at vi nå etablerer flere digitale teknologiske løsninger og muligheter, så betyr det at de NAV-ansatte har muligheten til å kunne logge seg på andre steder enn på sitt eget kontor. Det kan være personer som har brukket beina, eller ikke, gamle damer som ikke kommer seg på kontoret, eller kan være personer med sosial angst eller annet som gjør at man har behov for å reise ut. Som sosialbyråd her i Oslo så jobbet vi jo mye med ansatte sikkerhet. Mange av de ansatte er utsatt for mange uønskede hendelser, og vi var opptatt av de ansattes sikkerhet. Nå, 1.1.2017, så kommer det en ny forskrift på plass, som blant annet tydeliggjør arbeidsgivers ansvar for HMS for sine ansatte, at man i større grad skal gjøre vurderinger i forkant, men alt i alt så vil jo det med mobile NAV-kontoret være med til å øke tilgjengelighet av tjenestene for innbyggerne.